Ja, etter alle disse truslene så vet jeg ikke helt om jeg tør å la være å lage en ny tørre vitsevideo. Ikke sant, tørre? Ja, det var litt morsomt da. Ja, jeg ser du har lyst til å le. Ikke sant? Tørr. Tørre vitser. Hvis du er den som ikke vet hva tørre vitser er, så er det liksom når du hører en vits, og den er så ræva at ræven blir god. Og den første tørre vitsevideoen jeg lagde på kanalen min, den la jeg ut for faktisk om litt under en uke, så er det et år siden jeg la ut den på kanalen. Den videoen sammen med Fjortis er kanskje de videoene som har gjort sånn at kanalen har fått så jækla mange abonnenter. Og derfor så lager vi en ny sånn her video. Neida. Jo da. Hvor mange samer får plass i en labo? Nei, jeg vet ikke. Alle samene! Ha ha! I got you there! Ha ha! Nei, ikke gå fra meg! Det er bedre å tisse på en boks enn å bokse tissen. Hva er forskjellen på snømenn og snøkvinner? Snøballene! Hvilke dyr tar livet med ro? Tilpadden! Hva er det Jabris favorittdessert? Milkshake! Vet dere hva man kaller en flat penis? Arktis! Hvor ligger liksom gamle med ved vannet? Slik at de gamle skal få ro. Hva slags språk snakker englene? Hva slags språk englene snakker? Norsk. Dansk. Tysk. Polsk. Nei, da gir jeg... Englene snakker engelsk! Hva sa Jesus til faren sin? Looking good! Alle barna fikk sex på naturfagsprøve unntatt Håkon. Han likte katter. Det der gjør jo ingen mening. Går det bra? Uansett, alle barna hadde et navn unntatt... Unntatt hvem? Du, nå begynner jeg å bli drittlei her! Helt til slutt, alle barna het Ole unntatt Per. Ja, hva het han da? Han het Per. Ha! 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 Hva er det nå? Nei! Ok, folkens, så det var de tørre vitsene jeg hadde i dag. Hvis du likte denne videoen, og vitsene for så vidt, så ta og legge inn en like hvis du vil ha mer. Ta og abonner på kanalen, fordi vi snakkes neste fredag klokka... En gang til! Ok, så ja, dere vil ha en vits til. En gang til! En gang til! Nei, jeg vet ikke helt om jeg tør det. En gang til! En gang til! En gang til! En gang til! Ja, hva er problemet? En gang til! En gang til! Stopp! En gang til! En gang til! Drit i! En gang til! Please, da! En gang til! En gang til! Hold kjeft!
En gang skrull! En gang skrull!